Hallo Luken, og hjertelig velkommen til ny Overwatch fredag. Det er bare to dager igjen til julaften, og i dag skal jeg åpne L12. 12 winter loot boxer. Jeg har en fra før, men ja, det er greit. Ja. Skal vi se. La oss se hva vi får i denne juleeventet på Overwatch. Ja, let's go. Åja, oh, det er bare en skin til... Åh, yes. En skin til Hanzo. Ja, ja. Jeg får flytte den, ja. Kindoku. Og så er det voice lines og spray og... ja. Ok, vi fester. Penger! Og så en ny player icon. Og en victory pose til... Og juleshoppen, der ja, victory pose til Zenyatta. Nice. Penger i tillegg. Vi fortsetter. Kan du ikke vise frem legendary skin da? Tagging. Ja, der ja. Å fy, se på den da. Det er en legendary skin til Bastion. Everlands. Å fy, han ser jævla stilig ut. Jeg bare flipper den, ja. Haha, fantastisk. Mynter, og så er det emotes til Sombra. Alright. Ok, vi fortsetter. Fått en legendary skin i tillegg også. Det er bra. Nei, det er ikke så mye. Se oss lines og en player icon. Det er ikke så mye spennende her. Igjen? Tre voice lines og en player icon? Er du seriøst, eller? Herregud, er det mulig? Mynter. Tre boss line, en player icon og en spray. Jeg har ikke fått til så mye kult da. Åja, nå begynner jeg lignet på noe her. Victory pose til Zenyatta. Åja, nå er det sånn toes. Great, great, great. Ja vel, ja vel. Så her da, en nytt skin til Soldier 76. Ja vel, jeg har bare tenkt å bytte ut denne Commander Morrison. En skin, er det en nytt skin til Moria? Oh yes, nice, nice. Det er bra, det er bra. Ok, tre bokser igjen. Åh, wow, en legendary skin til Doomfist. Fy, ass, det er dritbra. Det er nok opp hjemme en gang. Og så er det en ny skin til Reaper også. Yes, ass, det er så dritbra. Ok, da er det bare to igjen. To voice line, og to player icon, ok. Da er det bare én lootbox igjen. Her er det ikke så mye. Med denne derimot kan jeg ha som icon. Som inntil tillegg. Yes, yes! Det var litt av noen gaver jeg har fått da. Og så en ny legendary skin til Bastion, og en ny legendary skin til Doomfist. Det er jo helt fantastisk. Ja, ja, ja. Dette her er veldig bra saker. Da tror jeg vi bare avslutter Overwatch-fredagen for i dag, så... ja. Til alle Overwatch-entusiaster der ute, ha en riktig god jul, og ha det bra. Tonight we're running on the right track.